Richtig, god morgen, venner. Jeg tenkte jeg skulle fortsette TV-historien sånn cirka der jeg slapp i går. Eller cirka, jeg bør vel fortsette den akkurat der jeg slapp. Jeg tror jeg husker hvor det var. Men det er et par saker ifra nyheten jeg må... Vet jeg jo virkelig, agurktid. Når en svane får et navn, og hele Norge vet hvem det er når du sier havnesjefen. Det er NRK på sitt verste. Altså, hvis nyheten skal være seriøse, så må de si en aggressiv svane av lokalbefolkningen kalt for havnesjefen, eller et eller annet sånt. Og nå skal hele Norge sørge over at en svane er død. Ja, ja. Dere får sørge så mye dere vil, altså. Jeg gidder ikke blande meg bort i det der greiene der. Om den svanen har vært utsatt for mishandling, er det jo trist, altså. Det er det, men ærlig talt, det er ikke hovedsaken i Norge. Og vi har hørt om denne svanen nå, i nyhetene, og den har blitt bare kalt for havnesjefen. Det har ikke blitt nevnt at det er en svan engang, i ukesvis. Så nå får vi håpe at det er slutt, men det er vel neppe det, for nå skal det vel komme rettsak. Svanen har advokat. Lå på hvem som betaler denne advokaten. Det er vel sånn så advokatene til Breivik, de jobber jo gratis. Kan du tenke deg det? Å være så PR-kort at du jobber gratis for Breivik, det er pervo. Altså, jeg synes han der han, som han har nå, jeg vet ikke hva han heter heldigvis. Han er pervo, og han forrige Lippestad. Altså, han lovte jo at han skulle slutte som advokat når rettssaken var over. Men han fortsatte i det skjulte og var gratis advokat for Breivik. Helt frem til han ville ha disse rettssagene, da syntes Lippestad at det ble litt for mye. Så da var det en annen advokatspire som kastet seg over Breivik og ville ha forsvaren gratis. Jeg skjønner ikke sånt. En ting jeg ikke skjønner heller, det er denne oppfordringen til tysting i Norge. Altså... Bekymringsmeldinger kaller de det, og det vil jeg veldig gjerne ha. Men jeg så ikke den komme. Altså, Kristelig Folkepartis leder, han der konfirmanten, han der Hareide, han ser ikke til å bage øyre. Han kaller det for angiveri. Hvis folk forteller den norske staten at flyktninger har reist på ferie i det hjemlandet, det kaller han for angiveri. Det er vel kalt en bekymringsmelding. Muslimer er veldig... Det er noe vi bør virkelig være bekymret for. Skal vi ta med denne her om kulturministeren som går til krig mot kulturjournalistene? Altså, kulturministeren er helt på trynet. Det er ikke noe nytt det. Altså, hudene Åse jævla Kleveland har vært kulturminister. Dere ser hvor låg terskelen er for å bli kulturminister. Du, hvis du bare er fullstendig uintelligente, så blir du kulturminister. Altså, det er vel gjerne det. Et bevis på at du ikke kan noen ting, det at du blir kulturminister. Men du klarer jo folk å bli ved det mange som kulturminister, selv om du er fullstendig idiot selv, da. Sånn så Åse Kleveland. Ja. Hvor langt var det vi var kommet i går? November 81 var vi kommet i går. Det var da vi gikk på lufta for første gang, eller på kabel, på Nordkabel, fra SAS-hotellet, Norgesmesterskapet i billiard. Det gikk helt til starten på november i 91. Og det direkte sendte vi. Det var et samarbeidsprosjekt mellom oss, som da kalte oss for ETV, for dette vi måtte jo forsøke å få oss en konsesjon, og de som vi egentlig ville ha konsesjon sammen med, som da var Tapen Media. Så vi tok med oss hele Tapen Media, hele produksjonsstyret, disse alle folkene, ja, ikke alle folkene da, men ganske mange av dem.
og hadde en alldeles utmerket sending. Den ligger på YouTube. Bare søk etter NM i biljard 1991, og så skriv gjerne ETV bakom, så finner du hele sendingen hvis du interessert i det. Det jo litt lenge siden da, så det vel ikke så mange som interessert i det av annet den helt historiske årsaker, men den veldig, veldig bra. Ja, etter det så hadde vi jo tenkt å bare ikke gjøre noe mer, bare vente og se. Vi hadde jo en konsesjonssøknad inne, om ikke snart kunne få behandlet den og få innvilget konsesjon. Men så var det så mange, ikke minst Rogaland Kabelnett, som sier, å, det så populært nå med lokal-TV, det dere har fått til. Kan dere ikke bare fortsette? Vi skal ordne med at dere får låne en konsesjon og sende på, og det ble da altså Duen TV. Og det utviklet seg etter hvert til å bli et gedigent mareritt, det skal jeg fortelle deg. Altså, vi brukte mer tid på å produsere TV for Duen TV og sende TV-programmer for denne jævla kanal 1 enn det vi brukte på å lage våre egne TV-produksjoner. Vet du at nå begynner dette å bli komplisert, det skal være en tidslinje. Det er akkurat sånn som i Jensen-saken skulle hatt en tidslinje. Det hadde gjort det så mye lettere. Men altså, det som det jo i hvert fall skjedde da videre ut i november i 1981, det var at jeg begynte å sende to dager i uka. Og sendingen foregikk til å begynne med at vi leverte en høyoppløsningsvideokassett opp til Nordkabel. Eller Rogaland Kabelnett, var det det de hette da? Ja, det var vel Rogaland Kabelnett fremdeles da. Ja, jeg tror ikke det er et skiftet navn. To kjekke karer, Haugland og Sirevåg, så drev det da. Sammen med en KrF-politiker fra Randaberg, som stort sett holdt seg i ro og gjorde ikke så mye skade. Han var noe med på litt show han også da. Kan du for eksempel si det der med DMX-programmet, som han er programleder for. Det ligger jo også på YouTube da. Så vi sendte da helt, hele det året der, og våren, neste vår, og begynte å purre litt på statens medieforvaltning, for vi ville jo gjerne ha vår egen konsesjon, det å produsere programmer for Duen TV. Altså, vi fikk jo ikke betalt for det. Det eneste vi fikk som betaling for å produsere programmer for Duen TV, det var å få lov å sende våre egne programmer. Og Duen TV sendte mer programmer enn det vi sendte selv, sånn at jeg holdt på å slide meg helt ut, og det vi lagte, det ble forferdelig dårlig. Det jeg lagte til Duen, det gjorde seg på å gjøre litt dårlig av og til, for det jeg synes det var en jævlig situasjon å være i. Og vi fikk ikke tid til å lage våre egne programmer gode. Så på et tidspunkt så orkte vi ikke det mer. Men det skal vi fortelle litt mer om i morgen, for jeg må få lagt meg en tidslinje, ellers så går dette her helt gal. Men vi startet altså, den første sendingen var 1. november 1981. Så nå er den tidslinjen etablerte, tenker jeg. 1981. Jeg håper ikke jeg har skrevet det. Nei, jeg har ikke det. Jeg har skrevet 91. Jeg begynte å bli nervøs for at det stod feil årstall på YouTube. Nei, det står 91. 1. november 91. Det var da vi hadde den første sendingen. Og NM-sendingen, jeg lurer om det var 3. eller 4. eller noe sånt. Det går det an å finne ut av. Det burde jeg vel nesten ha funnet ut av før jeg går her på YouTube og forteller om historien. Og om alle de derne jævlene som var inne i det. Gustavsen, Nei, jeg skal ikke begynne på det akkurat nå. Men jeg blir provosert av det, altså. Jeg blir hissig, jeg får lyst til å kill. Randaberg Lokal-TV, kill. Kanal 1, kill. Duen TV. Jeg tror ikke dere har lagt noe verre i historien, noe plass i verden enn Duen TV. Og det der skulle vi kjempe med når vi skulle lage seriøse kultur-TV. Nei, det 10 minutter nå. Vi får se på været og været i Stavanger. Jeg synes synd på folk i Stavanger.
Jeg fikk en melding nå, at ja, jeg skal ikke lese hva det står i meldingen, men det er en som forsyner meg med disse vedklippene fra Stavanger. Vanligvis så skriver han ikke noen han sender, de sender bare vedklippet, men i dag skrev han at han var så holdt på å spy, altså det var... Og her har vi det motsatte problemet, her har vi helst det litt for godt vær. Ikke det, jeg har så voldsom lyst på reggen, altså. Vi trenger det strengt, det ikke så mye heller. For det at det er nok av en elver og en balser her. Hvis du ikke vet hva en balse er, det, så er det altså det er en kunstig innsjø, en dam, rett og slett. Og det er svære. Det er så mye vatten her i Extremadura at det er strengt at det ikke trenger regnet. Men vi trenger ikke ha 40 grader heller. Det holder med en sånn. Skal man si 33 grader, det holder egentlig det. Eneste er at det, hvis det ikke er mer enn 32 grader om dagen, så kan det gjerne falle til under 25 grader i løpet av natten. Ja, ja, det gjør vi jo alltid om morgenen da, men jeg snakker om den tiden hvor det er aktuelt å være ute på byen. Og hvis du da skal måtte ha med deg langbukseskifte for eksempel, så er jo det veldig kjipt det da. Så vil du helst unngå... Langbukser. Har vi sett på været i dag, forresten? Ja, da må vi se på været. Må jo nesten få med været her også. Ja, det kommer jo nå. Det kommer jo nå om noen få sekunder. Nei, jeg synes virkelig det er gale, det der den norske været. Altså, det er jo derfor jeg mye bor her. Altså, ryggen min har ikke godt av å være i Norge, rett og slett. Altså, da er jeg en vonde hele veien. Så jeg tåler ikke det norske klimaet. Jeg fikk en skade. Jeg ble tatt av vinden. Jeg er bokstavlig talt tatt av vinden. Og siden det så har ikke ryggen min vært så veldig god. Tatt av vinden, du vet den lange kinofilmen. Den ble jeg tatt av. Utrolig lang og tunge. Så nei, den tok knekken på ryggen min. Det er mange maskinister i Norge, så sa jeg maskinist. Det var uvanlig. Masjosist. Det var mange masjosister i Norge som har fått utlagt ryggen sin på å lufte for tunge filmer. Nei, nå har jeg pratet mer enn nok. 12 minutter og 30 sekunder. Jeg vet ikke hva jeg har snakket om en gang. Jeg kom vel til våren 92, kanskje. Kanskje vi skal snakke om korpskonsert i morgen. Det var ganske kjekt. Jeg var ute og gjorde det. Det var også med hele ungdomsklubben til teipen med det, oppe i Tjotallen. Ja, vi får snakke seg i morgen. Jeg skal se om jeg får til en tidslinje. Ja, for bare rett og slett ønske alle sammen en riktig god helg. For det er vel det jeg ser på gang nå. Så har det blitt helg igjen. Det er fredag, og det blir en varme dag. Det blir faktisk en veldig varme helg. Kanskje litt mer enn det vi strengt har sett helt pris på, da. Kunne vel egentlig godt tenkt oss å sende 8 grader nordover til Vestlandets hovedstad. For i Stavanger, der er det helt grusomt nå. Det får dere se etter langtidsvarslet og temperaturoversikten for Europa. Ha en riktig god helg. Ja, det nytter vi ikke på Vestlandet da. Stavanger, the most beautiful city in the world. Ja, vi får håpe at dette sommerværet som er i Stavanger nå
fører til at svært mange vestlendinger nå går og blir ateister. For med sånn et sommervær, så går det vel ikke an å tro på en såkalt kjærlig Gud. Nei, bedehusbyen, riv bedehusene og bygg solarium i stedet for. Dette her er jo helt grusomt. Det er bare regn i Stavanger. Det er ingenting å glede seg over. Dere får prøve så det godt dere kan. Ta og drikk en pils og ja, ha det godt. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap! Hedenskap holdt ut! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det var jo sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. I dag skal vi høre Tour de France på NRK-sporten, på mobil, på Playa de Medellin. Det er en badestrand i elven Guadiana, som ligger et lite stykke fra Mérida. Vi skal inn på denne Chiringuitoen som heter Noahs Ark, og der skal vi da sitte og høre på NRK-sporten, og så har de også en TV. Så vi sitter litt langt ifra, men jeg tror det kan bli kjekt allikevel. Det var jo veldig kjekt at Edvald vant i går da. Det var enormt kult. Dere får ha en riktig, riktig god lørdag alle sammen.